jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Det er de som er jækla krefter. Er det safe? Ja, ja, ja. De vet hva de gjør. Pappa! Det er ingen farlig. Pappa! Det der er kontrolleret. Pappa! Harry, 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 de lugn, de lugn. It was controlled, and then they are. They he got so scared right that he ran away from the table. What? Jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Jeg uttaler vinner slik at du kunne dem tilbake og grav dem opp.